Vent litt. Ja. Jeg skal bare åpne og se den der. Dennis? Ja. Ja, ikke sant? Hallo i lukken. Hei. Ja, hei. Du bor her? Ja. Da skal jeg kanskje inn dit til deg. Du, jeg tror ikke det. Du tror ikke det? Nei, for at jeg har et... det går fint, Stella. Jeg har et annet sted til oss. Ja. Så hvis ikke det noe problem, så tar vi det rett og slett et annet sted. Kom litt kort på. Jaså? Ja. Men folk forventer jo en rask omvisning i huset hvis vi kanskje kunne... Ikke det, tror jeg. Fordi at vi drar et annet sted. Dette kom veldig brått. Kan vi se på plantene dine, kanskje? Kul planter? Ja. Har du noe fine? Jeg har mange fine planter, men det har jeg der vi skal også. Ja, men Dennis, kan vi ikke bare... Det går så bra, altså. Det var da. Det var veldig, veldig, veldig. Sånn. Da, vet du. Ja, hva da? Da drar vi. Ja, vi må nesten få se noe i huset. Dennis. Nei. Vi drar til andre stedet. Det er andre stedet. Dennis, hvor skal vi nå, Dennis? Jeg tar dem til et... studio, som eier seg en god venn av meg. Hvem da? Sturla. Han fantastisk, han. Men noe interiørdesigner, det han ikke. Det langt å gå opp dit vi skal, eller? Dårlig til beins. Neida, på ingen måte. Er det opp de trappene her, altså, men vi kan godt fikse en sånn heis til deg. Nei, jeg trenger ikke noe heis. Går det fint? Ja, da, helt strålende. Andpusten? Litt. Ja. Se her, ja. Oi. Ja, her var det... Det er flott. Skikkelig flott. Hva gjør det bildet av deg her, da? Helt tilfeldig, liksom. Ja, litt distraherende, kanskje? Hæ? Ja, det er jo nesten som om det er to av deg her. Så den bør ikke jeg være her? Som vert, kanskje? Jo. Vi holder med den. Nei, vi trenger nok den ekte Dennis. Det er et flott sted, da. Ja, og så er det utrolig fint... kjøkkenområdet for å lage mat. Ja, det må jeg se. Vi går bort. Skal vi gå bort? Ja. Hva er det i den flasken på bordet her? Dette her? Ja, den, ja. Ja. Arsenikk. Hva skal du med den da, egentlig? Ja. Bare sånn mellom oss to, Dennis. Jeg skal ikke si det noe. Hva skal du med den? Mordforsøk. Du tuller nå, ikke sant, Dennis? Du tuller nå. Her er arbeidsbenken. Og du kniver her også. Ja, det er romslig og fint. Og så er det jo ja. Varmen der, og det er jo litt veldig. Ja, det funker det her, altså. Kjempebra. Ser det bra ut? Ja, kjempebra. Og så er jeg supervisor av Espen Skjønberg, som kommer til å se på meg hele tiden. Ja. Og der skjerper du da, med de øynene. Ja. Vær nøye, sier Espen. Hæ? Vær nøye. Ja. Nå er du nøye. Ja, vær nøye. Fantastisk, mann. Ja, en av de aller største. Ja.